La oss også få av et problem, for det er premiere på Kalle Helvete. Premiere! Premiere, mannen. Premiere! Bravo! Elsker du dette? Masse oppmerksomhet og folk klapper for deg og sånn? Ja, ja, det er jo å jobbe med det. Ja. Vil du bare få deg inn, og så skal du få litt musikk. Du skal få Happy Now til å akklimatisere deg på. Kan det bli bedre? Det kan jo ikke bli bedre. Nei. Hjertelig velkommen til Kalle! Hei, tusen takk for at jeg fikk komme. Så hyggelig. Ja, veldig hyggelig at du kommer. Det er første reis i lørdagsrådet. Dette er min lørdagsdop. Du fikk kort forklart fra Dr. Jones. Folk sender inn problemer. Vi gir råd. Oh, ja. Så enkelt er det. Og Kalle er en av norske kjendiser som vi har prøvd lengst å få tak i. Det er helt riktig. Han har fått mail på mail, og ja, folk har ønsket seg, kan ikke dere få Kalle? Det hadde vært gøy med Kalle, så har vi sagt, jo, folk det vil ha deg, Kalle. Og så sender vi mail til Kalle, og så sier han sånn, ja, kanskje, kanskje. Også, ja, men nei, det er ikke jeg som styrer min mail. Nei, vi er helt motsatt. Jeg driver og spør sånn, nå kan ikke jeg få valg. Ja, men nå legger du voldsomt press på meg, som om jeg skal komme med de beste rådene. Dårlig råd er også råd. Ja, dårlig råd er også råd. Det er sant. Det er kanskje derfor dere vil ha meg. Men, Kalle, før vi går i gang, ja, for det pleier vi å spørre rådgiverne våre om, sånn at de som får råd vet hvem de får råd fra. Mm-hmm. Hvem er du, Kalle? Altså, sivil status, alder, og hvordan ser det ut hjemme hos deg? Hvordan det ser ut hjemme hos meg? Mm-hmm. Ok, vi kan begynne med det. Det ser veldig rotet ut hjemme hos meg, for jeg har to små barn på 5 og 7. Ja. Så det blir rotet til, i det er ryddig, så blir det rotet til. Ja. Ikke sant? To gutter som løper rundt og lager halloi dagen lang. og så er jeg 45 år gammel. Ja. Blitt. Og gift. Vært gift i 8 år. Veldig ryddig opplegg. Ja, veldig ryddig. Ja. Har ikke varebil, skulle jeg si. Stasjonsvogn. Du lager så tøysete og uryddige ting på en måte. Sånn snublete, fallete, tøysete greier. Og så er du så ryddig på privaten. To ja, barn. Jo, men jeg er faktisk en veldig ryddig person. Jeg elsker å ha det ryddig. Jeg får ikke sove hvis det er rotete. Så jeg må rydde. Jeg er autistisk på sånne ting. Bilder må henge rett på veggen. Alle rammene må henge rett. Sko må stå siden av andre. Men er det tegn på at det er litt rotete inni? Fordi hvis man må ha det veldig Jo, det er godt mulig. Du får ro av at det er ryddig ute. Det har jeg aldri tenkt over. At kanskje det er rotete inni meg. Jeg vet ikke. Jeg er rotete inni meg og må ha det ryddig utenpå. Jeg er rotete inni og utenpå. Nei. Der, ja. Jo, men jeg beundrer mennesker litt som klarer å leve i rot. Ja, min kone er sånn. Ja, hater det. Hvor det er sånn. Men det er bare om misunnelse. Ja, vinterskoene står på badet rett under doen. Sånn, nei, men vi baker kaker nå. Så ble jeg sånn, nei, vi må sette skoene på plass først. Mm. Ja, jeg synes det er flotte, flotte mennesker. Og så bruker min kone bæreposer til alt mulig rart. Sånn, det synes jeg er irriterende, for bæreposer er så stygge. Ja. Jeg hater å se på bæreposer som ligger rundt omkring. Min kone bruker bæreposer til å ha med klærne til i barnehagen. Jeg synes det er flott også. Ja, det er for så vidt flott gjenbruk av bæreposer. Ja, veldig avslapp av type. Og da er jeg også. Ja, men ja, det er som jeg bare bitter, misunnelig, sur. Pakker du til sydenferie i bæreposer og sånn? Ja. Ja, altså ikke sånn, men inni kofferten ligger det masse bæreposer, fordi hun sorterer forskjellige klær inni kofferten. Men heldigvis ikke. System i rota. Ja. Det gjør slenge masse bæreposer på bagasjebåndet. Skal vi til syden? Det er ikke ganske godt. Rema kiwi. Grønn pose, lilla pose. Jeg tror undertøyet ditt ligger i faktisk den blå plastposen. Se, nå ble vi litt bedre kjent. Jeg går rett på ditt første råd. Nei, ditt første problem, Kalle. Ja, er det bare jeg som skal løse det? Nei, vi samarbeider. Kjære lørdagsrådet, hjelp fra England. Jeg har tråkket de klønete klovneskoene mine så grundig i salaten. Alle involverte er engelske, utenom denne vimsete vikingen. Tidligere denne uken spiste jeg lunsj med min venninne Louise. Louise, sin mann og min mann, de er kolleger. De jobber i en medium stor butikk. Mannen min har en liten lederrolle og tjener dermed litt bedre enn mannen til Louise, Rob. Ok, her har du fått penne og papir. Rob. Ja, så det er Louise. Og så det er noen navn her. Rob har dog fått en liten lønnsøkning hvert eneste år, mens min mann har nå gått 7 år uten noen lønnsforhandlinger. Oi, oi. Men nå har sjefene endelig gått med på å gi han en økning fra og med april. Og dette fortalte jeg fornøyd til Louise
over en avokadosmash på surdeisbrød. Hun holdt på å spytte ut kaffelatten sin og kunne fortelle at Rob på sin side hadde mistet arbeidstimer og dermed inntekt, noe som også hadde skjedd med de andre gutta på gulvet. Jeg ante ikke at det sto sånn til, og da jeg fortalte mannen min om blemmen, ble han veldig stresset. Det var nemlig helt hemmelig mellom han og sjefene. For å gjøre saken verre, det var mannen min som måtte fortelle Rob at han mistet noen av arbeidstimene sine, og geniet av en ektemann jeg har prestert å lyve og fortelle at han også måtte akseptere et lønnskutt. Hvis sjefene får vite at dette nå har sluppet ut, så vil de gjøre livet ubehagelig for mannen min, men verst av alt er det forholdet mellom han og de andre kollegaene, at det kan bli påvirket. Og hvis de andre ansatte blir så sinte som vi forventer, så kan det bli en voldsom opprørsstemning på arbeidsplassen, alt på grunn av dumme meg og en cost of living crisis som gjør alles privatøkonomi så innmari sårbar. Tar vi tyren ved hornene og sender mannen min rett til Gulaug og forteller sjefene hva som har skjedd? Skal han snakke med Rob? Skal jeg snakke med Louise og trygle henne om å holde kjeft? Hilsen Maria, som har potensielt smadret en skikkelig fin arbeidsplass. Altså, først må jeg bare si, når ting er hemmelig, må vi ikke åpne med å si jeg skal fortelle deg noe, men dette er hemmelig. Jo, det er viktig. Altså, mannen til Louise går jo, ja. This is super secret. Ja, yeah, på engelsk, sånn, ja. Brittisk. Ja. Man sier det. Så. Du mener at mannen til Louise har gjort feil? Eller? Nei, mannen til Maria. Ja, Maria mener Ja. Litt rann, altså, han har jo selvfølgelig vært fornøyd over å få litt lønnsøkning. Hun har sikkert sagt, det bør du be om, nå har det gått 20 år og sånn. Så han har vært, så det er ikke vond vilje. Han har gått hjem og sagt sånn, nå har vi endelig fått, nå er det lønnsøkning her. Ja. Kult. Og så har han glemt å si, men det er super secret. Ja. Det var ikke da. Med i den historien. Og jeg prøver å... Men det kan jo være han har gjort det, for altså, mitt inntrykk av veninner er jo at de har fått beskjed om at det er supersikkert, men de sier det likevel. Det er gøy inntrykk av det. Det er gøy inntrykk. Ja, men stemmer til litt, eller er jeg veldig... Han stemmer litt. Jeg stemmer litt. Veninner sier ofte sånne ting enn kamerater, som da mener. Det kommer litt an på alvorlighetsgraden. Kan jeg slenge det inn i potten? Ja, absolutt. Ja. Og jeg tror ikke kanskje Maria, var det hun het? Føler at alvorlighetsgraden var så stor, kanskje ikke hun visste om at den var så, altså, nei, det at det lå så mye bak det da. Så jeg vet ikke, skal vi begynne med å skylle på noen her, eller skal vi på en måte komme med... Prøve å løse det. Løse det. Altså, det aller beste hadde kanskje vært hvis mannen til Maria snakker med Rob, sier, jeg har jo ikke fått lønnsøkning på 7 år, så jeg gikk og ba om det, fikk det. Lovte ikke si til noen andre. Jeg vet at dere andre sliter. For han er jo også da litt sjefen til Rob, eller? Det høres ut som han har en litt sånn lederstilling. Kanskje. Dette er jo ting vi ikke snakker om. Man skal jo ikke egentlig snakke om penger liksom. Sånn. Jo, men egentlig skal man jo det. Ja. For hvis, når du snakker høyt nå. Ja, det er det jeg kjenner ikke til arbeidsrett i England. Men i Norge så kan du egentlig ikke, som sjef, så kan du ikke egentlig forvente at folk holder ting hemmelig. Du kan ikke gi en annen sånn, vet du hva, jeg gir 10 000. Nei, men det er det mellom oss. Folk burde egentlig mer snakke høyt om hva man tjener. Men i England vet jeg ikke om det er sånn. Der kan det være sånn, joffa. Ja, det er jo en spesiell situasjon, og kjempekrevende i England. Og han har mistet arbeidstimer, så det er jo liksom, folk går jo på nåler og er redde for å miste jobben og, ikke sant? Det er en presset tid. Ja. Jeg bare synes det å leve i sånne potensielle tikkende bomber, du vet sånn, sier du det nå, eller hva, da får jeg bare lyst til å løpe inn på kontoret og si sånn, jeg sa det, unnskyld, bare for å drepe situasjonen, for jeg klarer ikke å leve med det presset. Men det som er helt sikkert og visst, er at Louise reagerte veldig sterkt. Veldig. Hun tok ikke det som noe sånn, ok, og så tok hun det, hun opplevde at det ble reaksjon. Så det kan, man må liksom, om man ikke går til Gulaug, altså til sjefene, ville tatt det med det parret. De er gode venner. Sier sånn, dette skjedde. Det var dumt, men det er også sånn at vi har ikke fått lønnsøkning på 7 år, så jeg var i ferd med å liksom, forhandle meg ut av den jobben, og sånn det skjedde på en måte. Men kan vi liksom, kan vi snakke om det vi? Må det liksom ut? Mm. Det, kan du også lage en avtale hvor de sier sånn,
Hvis dere ikke sier noe, så skal jeg alltid spandere avokadosmash på deg. Det er en god avtale. For det er dyrt nå. Ja, med det er dyrt, wow. Ass. Og det surdeigsbrød, altså det er... Ja, det er også dyrt. Ja. Men hva var det? Avokado... Avokadosmash og kaffe latte. Men hva er smash? Avokadosmash. Smash er bare mos. Er det smash? Ok, ja. Ja. Det er din, mine sønners favoritt. Ja, er det det? Ja. Hva spiser du med kompiser? Ikke avokadosmash, men... Peanut. Nei, vi... Øl og peanut til barn. Må ha mandi. Nei. Nei, men altså Louise... altså hun kan jo også bare, ja, altså, hvis hun er en god venninne av Maria, så bør ikke hun si det videre heller da, når Maria åpner seg opp sånn på den måten. Det må jo hun skjønne, Louise. Men Louise sin lojalitet ligger til mannen. Ja, ja, hun kommer til å si det, tror jeg. You know what? Ja, sånn. Og det er derfor det er veldig, det er derfor det er, det er, derfor det er veldig dumt at mannen til Louise ikke sa dette er hemmelig, fordi mannen til Maria, fordi Marias lojalitet ligger jo først og fremst den veien, men han sa det ikke. Så regel nummer en må være, hvis du vil at noen skal holde kjeft, presiser hvor viktig det er at dette, en ikke si det da, men de er jo sammen, og presiser hvor hemmelig det er. Og nå som det først har skjedd, så hvis hun sier til Louise, ikke si noe, hun kommer til å si det til han. Han er sur, mistet arbeidstimer. Det der lekker. Det er ikke vanntett. Nei. Men det har skjedd. Det har skjedd, så det er jo liksom skadebegrensning vi må drive med her nå. Ja. Så må du drepe Louise. Drukne sorgen i noen pint. Stutt ved, drepe Louise, ja. Drukke, drukne. Det eneste jeg kommer med svar på her er dette er smørje, altså. Jeg hadde gått ut på en pub. Første puben du finner, drukker noen pints. Og så dagen etterpå så kan du løse problemet. Ja, bare for å roe nervene. Synes det er det beste problemet. Jeg tror mange har drukket pints. Siden dette skjønner du noen slutt. Det tror jeg også. Pints kan man nekte? Jeg bare tenker på hvis typen til Maria blir innkalt på teppet. Ja. Bare, excuse me, excuse me, excuse me, secret. What the fuck are you doing? Ja. I have told anyone. It's not me. Ligning er offentlig. Ja, for man kan jo dobbelt luge og si I misunderstood. My husband didn't get a raise også, altså trekker det tilbake. I've been so stressed out because I thought we didn't get a raise. Ja, så det er, takk for at du hjelper med det. Den avokadosmarsjen er på meg. Og skylder på at hun er norsk og ikke skjønner helt sånn nyansene i språk og sånn. Å nei, han hadde mistet lønn. Han hadde ikke fått. Jeg trodde det, men... Still learning English. Nei, nå tøys jeg bort, jeg beklager. Nei, jeg mener det. Man kan nekte, prøve å ro seg ut. Det er masse greier man kan gjøre. Ja, det er mange løsninger. Jeg ville gått for, ok, Kalle, hvis dette var deg. Ja. Du er Maria, du har rotet deg opp i dette. Hva føles best? Hvordan kommer du deg ut av den situasjonen? Ja, altså, jeg er så konfliktsky at jeg hadde gått for Henriette sin løsning. Altså, prøv det først. Ja. Vil panikk. Med språk. Ja, vil panikk. Med språk. Oi, nei, vet du hva? Det jeg sa her om dagen var jo fullstendig feil. Jeg har jo misforstått alt. Det var jo ikke det han sa. Det var han race. Jeg hørte helt... Altså, han sa jo... Han ønsket raisins. Ja. Men jeg har bare misforstått språket, altså. Altså, jeg hørte helt feil. Og så avslutter du med å si til kelleren sånn, excuse me, may we have bill? Ja, altså, du later det sånn dårlig. Nei, ja, ikke sant, men så skal du egentlig bestille. Jeg har misforstått bestille, be om regning. Jeg skjønner. Men det blir også, vi må jo fjerne skammen til Maria litt, for hun går og liksom føler at hun har driter seg ut, sorry Marie. Klarer vi det? Liksom ta det vekk? Ja, det er jo det vi jobber med. Ja, vi jobber med vi, det eneste, altså hun har, nei, hun har ikke noe skyld i dette, men det har blitt en suppe. Ja. Og nå kan du enten skylde på språk, trekke deg på det du sa. Det var raisins, ikke race, pints. Og så videre. Drikke noen pints for å roe nervene. Eller hvis dette allerede er ute, og mannen inn og sånn, på teppet hos sjefer, det har aldri sagt. Dere sa at det skulle være hemmelig. Det har jeg aldri sagt. Så det må komme fra noen andre. Da må man være litt skuespiller da, og bare stå i det liksom. Spennende. Ja, men hvordan skal du finne ut av det? Jeg har aldri sagt det. Ikke et ord har jeg sagt. Jeg er god til å nekte, altså. Never said that. Sykt god til å nekte. It's not me. Yeah. Litt sånn sur. Ja.
bygg deg opp et slags sinne. Fuck off. Motangrep. Ja. Shut the fuck jeg nekta så mye liv mitt. Altså, ja, det lå hjemme alene fester. Det lå røyking. Noen hadde spidd spagetti på doen. Jeg bare sånn, jeg vet ikke. Men livet der var du som var. Det var ikke meg. Jeg vet ærlig om ikke hva. Jeg skjønner ikke hvordan jeg havna der. Nei, jeg vet ikke. Målet innbrudd da altså, noe sånt, ja. Tror det. Så jeg burde sjekke, ringe politiet eller noe. For jeg har i hvert fall ikke spilt på den doen. Jeg skjønner nå at det kanskje ikke har funket. Men du klarer det bedre, Maria. Dette er, jeg tror nekting også funker. Ja. Nå skal jeg sette i gang en låt fordi produsenten er borte. Hva skjer hvis jeg trykker på den? Ingenting. Ingenting. Oh, ja, der, ja. Oi. Lørdagsrådet. Med livet. Skulle egentlig P3. Yes, jeg følte egentlig at vi hadde løst Marias sitt problem. Så jeg skulle sette i gang Sigrid med Mirror. Jeg prøvde å trykke på en knapp. Det kom ikke noe musikk. Produsenten min har forlatt meg. Et øyeblikk skal jeg se hva jeg kan fikse. Hvor lenge tog han opp i Nei, altså, der kommer han. Oi, var du ferdig? Vi er ferdig. Det er faktisk lenge siden. Men hva er den musikken som går da? Du stikker her musikk. Jeg trykket på en knapp. Jeg ville ha litt musikk. Så jeg trykket på en knapp. Fikk den. Hva jente dere på? Vi jente på kjempebra. Det var litt smørgytte. Vi har gitt masse alternativer, til å komme seg ut av denne smørja som hun har havnet i på grunn av mannen sin. Her er Sigrid. Dette er Mir. Og etter det, unnskyld, det var veldig fint radiofaglig, men etter det, om 2.30, så er det overraskelsestid her i lørdagsrådet. Vi fikk akkurat vite før Sigrid her at det som nå skal skje er en overraskelse. Og da, Kalle, du spurte så presist, er den god eller vond den? For overraskelser kan det jo være så mange. Jeg kjente det. Jeg spilte livet mitt i revy nå. Jeg tar over. For i dag er det 3. desember, vi skal tømme innboksen. Og det betyr at neste uke, altså lørdag 10. desember, så er vi ikke på, da skal vi denne, det som du hører på nå, akkurat nå, 3. desember, det skal folk høre 10. desember. Og da blir Live Nelvik 40 år. Og det går ikke an å lage lørdagsrådet og ikke feire at Live er 40 år. Og det som er at det viser seg at det er en norsk nasjonalskatt som har bursdag på samme dag som Live Nelvik. Og han heter, nå bare tryller vi, nå er det 10. Det er 10. desember nå. Ja. Og inn døra kommer Odd Nordstoga! Ja! Hurra for deg som fyller litt år. Nei, vil vi gratulere. Åh, det er så 50 i dag. Nei, står og ser da vi vil marsjere. Boken ikke nei, snu oss og grin. Da må du kjempe for deg. Nå opp og spent og spil. Ønsker deg jeg alle gode ting. Og si hva som hva vil du gjøre. Gratulere. I livet er 40. Du er 40 år. Han er 50! Dette er fantastisk. Jeg spurte hvor skal ikke Odd komme? Og så sa hva er det du sa? Han skal julemarked, og det skal han faktisk. Du skal julemarked, så Odd kunne ikke komme. Og så tenkte jeg, søren nå. Men her er du. Med trekspill og alt. Og jeg har aldri sett deg her med trekspill før. Aldri vært her med trekspill før. Og det merket jeg var gøy. Jeg satt ute der og har jo slik tavler. Odd, hva har du med? Jeg skal jo med en sång. Ja. Men, vi skal ta soundcheck først. Han skal synge Julie svingen for oss. Jeg glemte det. Jeg skal ta en annen. Jeg glemte at vi var på radio. Jeg glemte at vi var oppe på jobb. Hva skal du ta? Jeg skal ta den som alle tror heter Julie svingen, men som heter Svingens sång. Ja, det var fint. Skal vi høre Victoria? Var ikke dette litt hardt? Ja, det var helt... Jeg tryller.
Det er 10. desember i dag. Det er 10. desember i dag. Så det er jo 3. desember. Det er egentlig 10. desember i dag. Ja. Jeg er helt mindblown. Og så sykt koselig. Jo, det var veldig koselig for meg. Jeg er kjempeglad for at du fikk komme. Skal du ha en soundcheck da? Ja. Et, to, hei, hei, hei. Er ikke det bra da? Jo, det er kjempefint. Kanskje litt klang på stemmen, eller nei? Bitte litt. Litt autotune. Oi, oi. Ja, så litt autotune. Var det litt mye klang, eller? Ja, for dette er en litt rask låt, så du må ha litt kortere klang. Ja, det er bra. Det er så gøy å få være med på soundcheck. Dette får vi jo aldri se. Og nå er vi helt backstage her. Dette er bursdagsgave fra Odd og meg. Eller mest Odd da. Men jeg har mast på han. Da skal jeg starte med en introduksjon. For at låtvalget er på en måte, synes den låtens tekst gjeng litt til kjernen i det lørdagsrådet handler om. Ja, så nå kommer den. Skal jeg introdusere deg? Jeg må introdusere deg proft. Ja. Min damer og herrer, her er Odd Nordstoga med Svingensongen. Tingen det er 1, 2, 3, 4, 5 venner og ver av meg. Uter solen kikker ned, og vinden blæser i kornet. Det kan det skje at et eventyr er på en gang, og du er med. Ja, det er tingen, en skinande skatt i svingen. Før det blir natt og månen, tek over for sol. Så spring nå ut så fort du vinn, for heldig er den som skatten finn. Tingen er hver dag å ha, et eventyr på gang som ender bra. Finne seg ei gåte stor, og leite etter svar langs et spor. Og i det skal du sjå at eventyret gror. Ja, det er tingen, en skinande skatt i svingen. Før det blir natt og månen, tek over for sol. Så spring nå ut så fort du vinn, for heldig er den som skatten finn. Og så blir jeg så blasert som har slik jubel, fyrretrekspill-solo. Yeah! Her kommer solo! Skatt i svingen, før det blir natt og månen, tek oven for sol. Så spring nå ut så fort du vinn, for heldig er den som skatten. For det er tvingen, en skinnende skatt i svingen. Før det blir natt og månen, tek oven for sol. Så spring nå ut så fort du vinn, for heldig er den som skatten. Tusen takk, jeg sprengte mikrofonen. Ja, du sprengte det med digg musikk! Åh, det er så fin! Du er fin, det er fint. Takk for det. Herregud! Det var nydelig. Ja, det var nydelig. Kan vi få tenke på en venn nå? Nei, det blir for mye å bli. Jo, kom igjen da. Eller farfar. Han kan få tenke på det om han vil. Jeg vil hjem til jul. Nå er han veldig varm da. Nei, jeg kan ikke ta flere. Det må ha, det er oppgående. Ja. Du skal ha julemarked. Hjelpe folk i sitt virkelige liv. Ja, det er sant. Julemarked, jeg glemte det. Så nå skal jeg gange ut med en marsj som jeg har laget selv. Og den heter, eller polka, og den heter Presskannekaffe Polka, heter den. Så, nå gleder vi oss. Lykke til videre lørdagsråd, kjære lørdagsråd. Jeg elsker deg. Å, vi elsker deg, Odd. Nå starter jeg på min utmarsj. Ja, så må du gå ut. Ja, så må du gå ut. Ha det! Lykke til.
vi takke av Hilde Skår, som både har gitt råd og ikke minst sunget nydelig, nydelig for oss. Tusen takk for at du kom, Hilde. Takk for at jeg fikk komme nå. Det var perfekt at jeg skulle gå nå, for jeg grein så masse av den trekspill. Mens du var ute og sa ha det, Odd, så har altså Hilde hatt sammenbrudd her. Det var i samme rom med Odd Nordstoga. Nei, Odd Nordstoga er min største. Nei, nå begynner jeg å grine igjen. Han er min aller største helt. Er det så? Nei, dette fikk jeg ikke med meg. Nei, nå griner jeg igjen. Nei. Og jeg grein på... på liksom klimakset på klapping og sånn, og da begynte jeg å bare... Det er en sterk måned desember. Det er lett å falle i staver. Det er du gråter. Han er så kul. Ja, han, er veldig, han er veldig kul. Men, ja, bra. Nå kan Hilde gå og grine ute. Og nei, du er kul, du. Vet du hva du gjør? Nå reiser du da, og så tar du på deg jakka raskt, for da kan du kanskje dele heis med Odd på vei ned. Gjør det. Ok, jeg skal springe. Gjør det. Og innenfor Hilde kommer Emma Steinbakken. Ja, ha det, Hilde! Velkommen, Emma! Tusen takk! For første gang i lørdagsrådet. Ja. Vet du hva det går i? Litt. Ja. Litt. Folk sender inn problemene sine. Dette er, det er ekte problemer som vi får inn på mail. Og så skal vi prøve å gi de beste rådene vi klarer. Noen ganger blir det tøysete, noen ganger er det alvorlig. Stort sett så synes jeg vi kommer med sykt gode råd. Ja, okay. Ja, jeg har gledet meg til dette. Ja, bra! Før vi går i gang, sånn at de som får råd fra deg vet hvem de får råd fra, Emma. Gi oss en rask innføring i hvem du er. Da mener jeg bare sånn, den øverste delen av skoledagboka. Navn har jeg tatt. Ja. Alder, stjernetegn, bosted. Ja. 19 år. Ja. Det er fint tilskudd i gruppa her da. Ja. Veldig. Ja, gammel. Og bor i Oslo, kommer fra SM. Jeg jobber som artist. Jobber som, ja, det vet vi. Ja, ok, ja. Mm. Du er også den eneste her med krøllete hår. Ja, og jeg fiskene, ja, det, altså. Fiskene. Hva betyr det? Betyr det noe? 10. mars betyr, jeg vet ikke hva annet Nei. Betyr det, bare er fisker, men ja. Vi kan ikke noe om hva fiskene er. Ok, her er bosituasjon? Bosituasjon, jeg bor med min beste venninne. Åh, koselig. Eller er det koselig? Det er veldig koselig. Ja, ja. Se, så lett kan det gjøres. Her kommer ditt livs første problem i lørdagsrådet, Emma. Vi begynner med Gøril, som skriver følgende. Kjære lørdag. Nå ser du ned på at henne skriver, ja, og så ble du litt stressa. Jeg husker Gøril, skrev jeg først. Kolon. Det er lett å skrive navn. Okay. Hvis det blir mye navn og slektstre og sånn, deilig å ha en sånn orden på post-it-lappene. Mm. Ja. Kan bare skrive av meg, hvis du vil. Og du var en sånn på skolen. Kjempeflink. Jeg skriver, ja, men jeg deler det med deg. Kjære lørdagsrådet, jeg trenger tips, triks, erfaringer og eller råd. Jeg tror også at mange andre kan ha nytte av dette også. Litt informasjon om meg. Jeg er en singel jente på 26 år. Dere kan kalle meg Gøril. Jeg er i fast jobb og har et relativt rolig hverdagsliv. I helgene drar jeg ofte og tar noen øl med venner, drar på konsert eller lignende. Det kan hende at jeg har en slags kvartlivskrise etter at jeg begynte å jobbe. Kvartlivskrise etter jeg begynte å jobbe, etter jeg ble singel. Eller at dette er en bieffekt av å nettopp ha flyttet til Oslo. Men jeg savner å snakke med nye mennesker. Før har jeg kunnet gå på byen og prate med helt fremmede mennesker. Disse relasjonene kunne vare kun den kvelden, noen uker, det kunne bli et ligg, eller det kunne utarte seg til vennskap. Og de fleste gangene ble det utrolig rare eller kleine samtaler som man kunne le av sammen med resten av vennegjengen etterpå. Det er verdt å nevne at stedet jeg studerte på var litt tettere, og det var lett å snakke med andre fordi man hadde studiene som utgangspunkt. Jeg er nok litt mindre selvsikker når jeg er på et helt nytt sted og ikke har studiemiljøet. Dette er ikke et superstort problem, men jeg tror livet blir morsommere når man går ut av komfortzonen. Derfor lurer jeg på om dere, kloke lørdagsrådet, har noen tips til såkalte conversation starters, morsomme temaer eller spørsmål som ikke er sjekkereplikker, men som får samtalen til å flyte fritt. Settingen er typisk at man er på en bar og drikker noen øl. Man må jo ha litt sosialt glidemiddel. Jeg er helt tom for inspirasjon og trenger deres hjelp. Så skriver hun også, målet er ikke å sjekke opp noen. Er dynamikken god, er det bare en bonus hvis det blir en armkrok for natten. Armkrok for natten høres ut som et hus, på en måte. Kos og klems fra Gøril. Oh my, du er... Gøril er utadvent.
Ja, men har bare mistet seg selv litt grann. Ja, jeg har flyttet til storbyen og trenger litt sånn selvtillit. Ja. Conversation starters. Jeg føler ofte at at det er sånn, jeg tenker på meg selv at hvis jeg skal, eller hvis andre skal starte en samtale, nice at det er litt random på en måte, at det ikke føles som at man har tenkt på det så lenge. Det er ikke en innøvd replikk. Nei, bare kjør et eller annet liksom. Ja. Litt impro der sånn. Ja, impro, rett og slett. Men er, ja, for det er jo ikke viktig at det er ikke sånn at det må være en mann å ligge i armkroken til. Nei, nei. Så jeg opplever at det ofte er hyggelig å si, gi et kompliment. Det, den er god. Er det lov? Mm, ja. Uten at det blir sånn, da. Ja, det høres litt kjekket ut. Men jeg kan liksom si det til sånn, å herregud, hvor har du, den var fin liksom. Altså for genser. En kul genser. Ja, ja. Altså spettla og sånn. Ja, jeg kan jo også tolke det som ironi. Åja, kan du det? Fordi jeg sa det sånn. Ja, men det er kanskje bare sånn jeg tenker. Ja, ja, ja. Hva mener du? Det er bare veldig rart. Du blir ikke sånn the gay man. Du mener det. Da må jeg jobbe med. Men det er kanskje sånn verden er blitt, den vi lever i. Nei, men Henrik, det er jo så indelig. Nå var du alt for hyggelig. Folk er ikke hyggelige. Nei, ja, sånn, ja. Nå var du alt for hyggelig. Du kan mulig mene det. Men det var litt kjedelig tips og kanskje sånn kompliment. Nei, det var absolutt ikke. Som høres ut som ironi. Gjøren skriver nå. Nei, men det kan tolkes som det. Men vi er i gang for en kul genser. Ja, ja. Kommer fra en hete Stensrup. Det er bra. Hvis det er det da, man må mene det. Det kan ikke være ljug. Nei. Eller ironi. Det kan det ikke. Nei. Hvis det ikke er det, hva skal man si da? For det er jo det, jeg synes jo det er litt sånn kjekkete da. Ja, ja, enig. Jeg trekker det tilbake. For en kul genser, er det kjekkete? Nei, men det blir jo litt sånn. Ja, for en kul genser, det er jo, ja, jeg tenker sånn, da er det veldig lett for, si at det er en mann da, og han har kjæreste, da er det veldig lett for han å være sånn, takk, men avslutte samtalen. Men, fordi takk, at man nei, tolker det som, ja. Hjelper det å bruke litt, altså litt med gammeldags ord, vil det lette litt på at det jumper? Føles. Jumper? Jumper, ja. For det skal være. Få en kul jumpa da. Ja, det er en konversasjonsstarter. Ja, det tror jeg. Litt sånn jumper. Jumper, ja. Jumper er ikke mange som sier. Og så er man i gang. Ja, det var jo smart. Så er man i gang. Ja, jumper er ikke så. Det byr ikke opp til sex, heller. Nei, det gjør ikke det. Og det høres ikke ut ironi. Det høres bare ut som en som er litt tullete. Ja, ja. Ja, humor er jo en god ting. Humor kan være veldig god. Ja, men det er vanskelig å ha forhåndsinnøvd humor, er det ikke det? Ja, jo, det er vanskelig. At som regel hvis man starter en samtale med noen på en bar, så føler jeg at det er noe vi opplever sammen. Mm. At servitøren mistet et glass, og så blir det litt sånn, yes, og så møtes blitt, og så har man en sånn, men, glad det ikke var meg. Ja. Det kan du jo også leie inn, gå inn på statist.no, få en fyr til å komme og gjøre et eller annet. Liksom bare falle, knuse noe. Ja, ja. Og så har du en conversation starter. Se på han idioten der altså, ja det er det. Jeg føler at det er sånne ting kanskje som skaper et slags fellesskap. Åh, 500 kroner. Hva med litt sånn gjøre, ok, jeg går bort fra det med jumper. Hva med litt sånn lørdagsrådet-aktig. Og si sånn, jeg og venninna mi, vi er uenige om noe her. Kan du hjelpe oss? Fordi jeg mener at sånn og sånn, mens hun mener at det. Kan du være en sånn tredjeparts vekt på skålen her? En slags sånn dommer? Ja, det er veldig smart. Ja, nok i det. Men den treie, altså den venninnen hennes, er det en statist? Det da, det må, hun må lære seg fra statist. Er det det også? Ja, men det er jo. Men hvis hun går ut alene på bar. Men det er jo veldig gøy, altså en gøy historie. Hvis det da blir et vennskap av deg også en gang i fremtiden, sier du den gangen første gang vi møttes. Ja. Jeg fant det på. Det var en statist. Ja. Men, 750 kroner koster det meg. Jeg sitter liksom her. Jeg sitter og tenker på sånn, er det, du vet sånn, for hun vil jo ha replikker eller sånn, men jeg bare, er det litt sånn villet at jeg tenker at hun skriver at hun har blitt litt mer genert etter at hun flyttet av, for før hadde man studiestedet som noe felles og sånn. Og jeg tenker at sånn sett, jeg tenker at det ligger en slags sunnhet i det. At det er jo et eller annet med, for når du sa sånn, du, jeg ser for meg at jeg sitter i en bar nå, og så sitter den ved siden av meg, og det er Gøril som er alene, og så vil hun så veldig gjerne snakke, og jeg er glad i å prate med folk, men det må ikke, da blir, kan jeg bli litt sånn, hvis folk vil for mye, da kan jeg plutselig ikke ville. Det må bare skje. Enig. Men sitter Gøril alene? I barn? Det vil jeg. Ja, hun er ikke fremmed for det. Ja, og så vil hun snakke med folk. Ja.
Mm. For en bra ting, egentlig. Ja, men kan du ikke spandere en øl på noen? Jo, jeg skal akkurat si det. Du trenger å være mann, men en dame. Det er ikke kjekt, plutselig da. Det er det jeg falt for. Det er litt kjekt det. Litt kjekt det. Det er litt kjekt det, men samtidig er det så... Men hun er ikke nødvendigvis ute bare menn, det er damer også vi prater med. Ja. Ja, vi vet jo ikke. Nei, vi aner jo ikke noen gøyre. Nei, det vet vi ikke. Men jeg satt akkurat og tenkte på det. Spandere en drink til eldste triks i boken. Og også veldig kjekt det når du sa det. Men... Er det noen som bruker det lenger? Altså hvis noen hadde sagt det til meg, så hadde jeg ikke tenkt automatisk at nå skal vedkommende sjekke meg opp. Men fordi at det er så dumt. Det er, så, det er den dummeste måten du kan sjekke opp på, ikke sant? Ja, det er sant faktisk. Ja, det er egentlig blitt glad. Ja, ja. Jo, all oppmerksomhet er jo hyggelig da. Ja, kult å for gjøre. For blir ikke sure for å få nei. En pint. Eventuelt bare reise opp og skrike neste runde på meg. Kunne også vært en icebreaker da. Ja, jeg hadde likt det, men, men kanskje noen hadde blitt skremt. Noen hadde blitt skremt. Men vi vil ikke liksom bli skremt. Nei, vi vil ikke skremme. Nei, vi vil si det med, eller skriker det da. Med glimt i øyet. Ja. Hvordan skremer man det? Ja, det vil jeg gjøre. Nei, jeg må jo først må jo være neste runde på meg! Og på Bergen, så er det så koselig. Du er på Bergen, sånn. Ja. Det blir... ja, nei, jeg er glad det. Men, Jeg lurer på, Gøril, fordi når jeg leser det hun skriver her, så tenker jeg sånn, jeg tror egentlig at med litt mer tid, så kommer du bare til å finne tilbake til den der fine sosiale formen du hadde. Jeg tror du bare er litt utålmodig, at nå har du lyst på en slags manual med sånn fem replikker, med sånn fin genser, neste runde er på meg. Og så vet jeg ikke om det egentlig funker så bra, eller i hvert fall jeg kjenner det i min ekstroverte mage, at når noen vil for mye, så da har ikke jeg så lyst. At det må, tror du egentlig bare kanskje må øve deg på å sette deg steder, ja. Og øve på å bli trygg på dette nye stedet ditt. Er ikke det lov? Ja, ja. Og så nevnte hun jo konserter. Og det mener jeg er undervurdert som sånn sted. For de som er på konsert, de er opptatt av den musikken de har noe til felles. Så det er sånn, ut der bare, oi, ja, dette likte jeg godt. Altså, det er liksom, da har man noe allerede. Ja, og der er det mye lettere med sånn, vet du hva, jeg er alene, men jeg antar at vi begge er superfan av Katie Melua. Kan jeg stå med dere? Bare, ja, super altså, ja. Det er mye lett, og så er man stående, ikke sittende. Det er bare konsert, kjempebra. Steder hvor man har noe til felles, ja. Men er Gøril, hun var fra litt bygd da, eller? Hun har studert på et mindre sted. Åh, ja. Oh, Bastu er også kjempested sånn, for å snakke. Vinterbastu, ja. Man er halvnakne, og vi elsker å bade og bli varme etterpå, begge to. What's not to talk about? Ja, men deler man den med strangers? Ja, men man sitter så nært at det blir rart å ikke si sånn hei, og så jeg har aldri ikke snakket med noen i Bastu. En gang så gjorde jeg det veldig, veldig kleint, fordi det satt et par. Eller var det et par? De var sånn, jeg skjønte ikke hva. Kanskje var på date? Og det var det jeg sa. Jeg sa, hei, og dere er sammen, eller? Og så ble han helt sånn, det er litt komplisert. For hun var fra Australia, men de var på Dile. Kom den kjempegøy historien. Han var så forelsket i henne, og hun likte han også. Så det var kjempegøy. Bastu, konsert, ja, mer finne arenaer hvor man deler noe, mer enn å lete etter den ene replikken. Vi sier ha det bra til Henriette Stenstrøm! Eller Pernille, som jeg liker å kalle deg. Ha det, Bernie! Bernie! Og inn for Pernille Stensrup så kommer Erik Follestad. Det er en glede. Jeg elsker denne stolleken. At dere bare skiftes ut, og så inn kom Kalle, så kom du, og så der, det er nydelig. Og sånn skal det være helt fram til 9 i kveld. For målet er å tømme denne innboksen før vi tar juleferie. Vi har aldri klart det, men vi prøver igjen. Så ditt første problem, Erik Follestad, det handler om gave. Det kommer fra Karsten. Og her står det, kjære, begavede, står det, lørdagsråd. Nå tikker det mot jul, og jeg aner virkelig ikke hva jeg skal gi kjæresten min i gave. Jeg har spurt flere ganger, men det virker nesten som hun ikke vil gi meg noe å gå på. Mulig dette er fordi hun ønsker at jeg selv skal komme på noe å gi henne. Det skulle jeg ønske jeg klarte, men jeg er altså helt blank.
Litt info til hjelp står det her. Vi bor i hver vår store by i Norge og er begge studenter. Vi har vært kjærester i omtrent et halvt år, men kjent hverandre i mange år. Hun er smart og har god sans for humor. Oh, bra dame. Hun liker godt å lese, strikke, reise, og hun er veldig glad i kaffe. Uavhengig av om dere kan komme med en konkret gave, så håper jeg vi kan bli litt klokere sammen. Dere kan kalle meg Karsten og kjæresten min Petra. Ah, de ble sammen til slutt. Jeg visste det. Jeg kjenner meg litt igjen i kjæresten til Karsten da. Jeg er litt Petra faktisk. Er du? Ja. Ja, det er jeg også. Ja, og hvorfor er du det? Hva er det du ønsker å oppnå ved å ikke si noe? At nei, men det er jo noe med sånn der, dette har du tenkt igjennom, at det skal passe meg. Eller sånn, ja. Det føles litt mer sånn personlig kanskje, enn å være sånn, jeg ønsker meg denne tingen her. Ja. Og så bare går man og kjøper den. Ja, men da får du noe du ønsker deg da. Ellers er det litt lotto. Ja, ja, det er det. Men ja, det er kanskje også fordi det ikke er, jeg vet ikke hva jeg ønsker meg heller på. Jeg irriterer meg grenseløst at damer aldri kan komme med spesifikke ønsker på hva de ønsker seg. Hvorfor ikke? De gjør det mye lettere. Og de gangene jeg har freestylet fordi at min kjære vil det, så er det bare endt i fadese hver gang. Pakker du din i plastikkpose når hun får det? Kanskje jeg skal begynne med å si det. Da blir det bedre. Mm. Men jeg har et enda til gode å kjøpe en gave. Sånn, wow, klarte du det selv? Ja. Uten at de må leveres tilbake eller byttes. Eller. Altså, jeg får en barnslig sykdom når det nærmer seg jul og bursdag. Og det er for jeg har en ønskeliste. Så det er ting jeg ønsker meg. Mm-hmm. Men når det nærmer seg, så får jeg helt sånn... dette er forferdelig å innrømme. Men jeg blir sånn at jeg ønsker å optimalisere... gaveønskene mine. Sånn at i stedet for å levere fra meg en liste hvor det står sånn, for jeg ønsker meg egentlig sånn elektrisk takke som jeg kan ha i hagen og steke sånn sveler og ting på. Men så blir jeg sånn, nei, men vent litt. Nei, men det kan jeg jo, det kan. Og så blir jeg sånn, nei, men det kan jeg jo kjøpe selv. Jeg må ønske meg, jeg må være smart. Jeg må ønske meg noe som jeg ikke hadde tenkt på, som jeg ikke ville funnet på å kjøpe. Så jeg blir sånn der, skjønner du litt hva jeg mener? At jeg vil optimalisere. Ja, ja, jeg tror alle er litt sånn. Ja, mm. Ja, er alle sånn? Ja, mange i hvert fall. Jeg kjenner meg igjen i tankegangen der. Oi, men, du gjør det, oh, men har Gud. Lært meg at det er jo bare å ønske seg et eller annet. Bare legge listen lavt og bare ja. Kjør på. For det kommer en ny jul, og det kommer en ny bursdag. Og det kommer, og det skal vi si i sted, det kommer andre anledninger til å vise din kjære ja. Hvor du glad du er i henne. Ja. Eller han. En jul. Ja, på en måte. Ja. Ja. Jeg, hvordan er du på gaver, Erik? Og mottar du konkrete ønsker, eller freestyler du? Nå skal dere høre, jeg er jo fucked i desember. For kjæresten min har bursdag 1. desember, og det er jul. Og jeg startet ganske hardt. Når man er nyforelsket, så pleier man å starte litt hardt ut, ikke sant? Det er dumt. Og da må jeg opprettholde det. Fordelen min. Hva startet du med? Hva startet jeg med? Jeg husker, men hun har fått mye feite gaver, faktisk. Du startet sikkert med sånn tur. Eller noe? Ja, det gjorde jeg. Men det gjorde jeg også, ja. men den slapp jeg, for det ble covid. Nei. Så vi skulle til New York og sånn, så det... Slapp du? Hadde du slutt? Jo, men det, vi kunne jo ikke reise. Penger, med. Jeg sparte penger. Sparte penger. Mm. Men jeg er jo såpass heldig at jeg får en liste hvert år, som i år tror jeg det var sånn 20 forskjellige ting på den. Ja. Og så starter du med det dyreste øverst, og så går det liksom litt nedover. Mm. Og da kan jeg bare gå og velge, og da blir jo hun veldig glad for det. Ja, hun gjør det. Ja, ja. Og står det da sånn norren av skijakke og sånn fargekode og ekstra smål? Eller det sånn? Er linker. Oh, ja. Ja, ja. Nice. Jeg pleier å lage PowerPoint. Det er smart. Gjør du det? Mm. Gjør du det? Mm. Ønsker? Ja, det var sånn jeg var yngre også. Hvis jeg husker jeg hadde så sjukt lyst på Mac. PowerPoint? Så jeg lagde PowerPoint om alle grunner til hvorfor jeg burde få en Mac. Ja, du hadde fremføringen. Og hva jeg skulle bruke den på, hvor du fikk tak i den, og hva den kostet, og hvilken farge og alt. Så smart. Da fikk du også. Eller? Nei, jeg fikk jo ikke Mac, men andre ting så funket det. Ja, for det, ja, hvis du har gjort deg litt flid med det og liksom det forklarer. Jeg må bare si, ja, jeg skal si hvorfor. Inn, altså. Ja, for jeg liker at du argumenterer for hvorfor. Det er en ja, egenskap. Det er det som er greia, at det er sånn at jeg skal fortelle deg hvorfor jeg trenger det virkelig. Kjempebra. Ja, så gjør sånn på... Men sendte du denne elektronisk på mail? Men jeg holdt på familien, ja. Da var det samling i sofaen opp med TV-en. Det er dritsmart. Jeg har en uke på meg til å holde noen PowerPoint. Hvorfor jeg fortjener noe i bursdaggave. Ja. Jeg skal ta det med meg.
Men vi har ikke, jeg tror ikke Karsten har blitt noe klokere. Nei, vi må jo snakke oss varme her. Ja, vi har jo noen timer igjen. Ikke 12, men jeg er veldig dårlig i matte. 9. Karsten har jo på en måte allerede, hvis Petra får med seg dette her og skjønner at det er snakk om hennes Karsten, så har jo han allerede gitt hun en gave nå med at han har tenkt på det så mye ved å skrive inn til Lørdagsrådet. Vil du si, setter jo Karsten i et veldig godt lys. Jeg liker Karsten veldig godt. Og kommer han tenker mye på dette her. Og veldig glad i sin kjære, åpenbart. Men han nevner jo lese, reise, strikke. Interesser som Petra er interessert i da. Så kanskje, og kaffe. Marker. Og kaffe, ja. Kaffe. Kaffe er riktig kaffe. Kaffe er litt. Men hvis vi gir en slags pakke, hva kunne det vært? En lese, reise, strikke, kaffepakke. Det blir jo bok, garn. Ja, men hvor kanskje du kan oppleve alt i ja, jeg googler det nå. Okay. Lese, strikke, kaffereise. Ja. At det finnes en opplevelsestur. Ja, du kan dra til Heidelberg, strikkenes. Wow, det hadde vært midt i blinken da. Mor av en by. Det er sånn, og på Notodden bibliotek så er det noe som heter strikk og lytt. Ja. Så der, spennende. Tur til Notodden, strikke og kaffe. Ja, men deilig kaffe på termosen. Ja, jeg så for meg strikk og litt kolben. Det er mye sånn på kulturhus og sånn rundt omkring. Så er det jo ting man kan oppleve. Jeg prøver å tenke på hva Karsten og Petra liker. De liker jo å dra på ski og på gård. Det er de to Karsten og Petra bøkene jeg har lest. Ja, de er Karsten og Petra. Mm. De er Karsten og Petra. Ja. Jeg tenker jo at hvis man skal ha, hvis det skal bli litt personlig da, så kunne han jo funnet en bok som han tenker hadde passet henne. Ja. Og så skriver jeg et kort om hvorfor han tenkte den passet. Ja, den er ikke dum. Men det er bare en del, ja. Hvis hun er glad i å lese også, ja, det var, ja, så kan han gjøre et sånt søk på, for det er jo ofte sånne bokbad rundt omkring, så hvis hun er veldig glad i å lese, så er det alltid veldig gøy å høre forfatteren snakke om boken. Ja. Sånn at han gir henne en bok hvor det er tilknyttet et bokbad i nærheten av henne. Eller kanskje at man reiser. Mm-hmm. For hvis hun er i Trondheim for eksempel, så får hun reise til Oslo og delta på det bok. Ja. Shit, det var litt kjedelig. Det var litt kjedelig. Ja, det er mye bok. Hvis han virkelig vil på det, så kan han jo skrive en bok om reising og strikking. Det kan han gjøre. Da er du ganske fet. Hovedpersonen. Ja. Hun er, elsker å reise og strikke. Strikke mens hun reiser. Ja. Verdens beste Karsten skriver en bok. Ja, ok, hun lar det være opp til han. Jeg er, da, vet du hva? Å, jeg er så dårlig. Jeg er sammen med en som er mye flinkere enn meg til å komme på ting som har med meg å gjøre. Mens jeg er helt sånn utrolig dårlig på å se noens interesser sånn, og tenke videre. Ja. Jeg forstår jo ikke det der, at man ikke kan ønske seg. Det er jo så mye sikrere, liksom. Ja. Ja. Men da, ja. Men nå har jo ikke hun ønsket seg noe da, så det er ikke det. Men jeg tenker det er jo veldig safe alltid, føler jeg, med en eller annen type opplevelse da. Ja. Ja. For det er jo liksom tid sammen. Ja, de bor jo bort fra hverandre også. Ja, de bor jo bort fra hverandre, så det er kanskje ekstra hyggelig. Altså, hun liker jo å reise også. Så en ja, det trenger jo ikke være til New York. Nei, de er studenter. Nei, ja, men jeg mener på ekte. Ok, nå går jeg tilbake til en bok, bokbad. Så kjøper han Frøken Kanin, som hun pakker opp, siden hun er Petra. Ja. Frøken Kanin er jo Petra sitt kosedyr. Ja. Så spiller han av dette. Bare jeg ønsket å gi deg så, noe så innmari knyttet opp mot det du er glad i. Og så går han for det vi sier. Bok, bokbad. Og i bokbadet så ligger det jo en tur kanskje til Oslo eller til den byen. Ja. Og så er det en kjærestetur også. Men man har sånn, fra 7 til 8 så skal vi høre om den boka du fikk av meg til jul. Og da kan du få den signert også. Da kan du få den signert også. Og så finnes det noe som heter kaffeabonnement, hvor man får sånn luksus, kjempedeilig kaffe på døren sånn en gang i måneden eller sånn. Men hvordan får hun den reisen på bokbadet? Ligger det sånn inn i en bok? Kort, ja. Det kommer her nå. Petra, til jul fra Karsten så får du en helt fantastisk bok, og så får du også bokbadtur med bokbad, hvor du skal få høre mer om den fantastiske boka som Karsten ga deg. God jul. Vi skal til Remi, som skriver dette til deg, Kalle, Emma Steinbakken og Erik Follestad. Hei, kjære Lørdagsrådet. Jeg, Remi og kjæresten min, Else, ble samboere i august etter litt over et år med avstandsforhold. Livet har kjentes som en dans på roser etter at vi flyttet sammen. Det er trillende latter over middagsbordet,
og fine opplevelser i sofakroken og rundt i den lille byen der vi bor. Men for 2 uker siden ble jeg ganske lei meg. Kjæresten min har en friperiode på nyåret, og i forbindelse med bursdagen hennes tenkte jeg å planlegge en overraskelsestur til København. Det viste seg at det ville passe dårlig, fordi hun har en venninne fra utlandet som er i Norge akkurat da. Det kommer også fram i samtalen at de tidligere har hatt sex. Jeg tror ikke jeg er en veldig sjalu person, og jeg ville aldri forsøkt å legge føringer for hvem partneren min treffer eller er venner med. Men jeg opplevde dette som veldig trist. Jeg følte meg tilsidesatt og nedprioritert, men jeg gjorde jo ikke det før jeg fant ut av at de hadde hatt sex. Kjæresten min beklaget seg veldig når hun så min reaksjon og spurte meg om tillatelse til å opprettholde kontakten med denne personen. Jeg sa selvfølgelig at hun kunne fortsette kontakten, og jeg stoler på henne, men jeg har litt problemer med å få hele episoden ut av hodet. Det føles som om jeg har vært en dårlig kjæreste som har satt henne i en ubehagelig situasjon. Jeg synes det hele er trist. Dersom de skal treffes, må vi sannsynligvis få besøk der vi bor, og det tror jeg vil føles veldig ydmykende for meg. Det jeg også gikk gitt uttrykk for, og er redd for at kjæresten min er skuffet over dette. Hun er jo min kjæreste og beste venn, og hvis hun mister et vennskap på grunn av meg, så føler jeg at jeg oppfører meg motsatt av hvordan en god partner skal. Er alt dette bare en sjalu overreaksjon fra min side? Hilsen Remi. Oi, oi. Nei, jeg synes ikke det er overreaksjon. Fordi altså, denne Else, det var en veninne. Ja. Ja, ja. Men hvis det hadde vært en mannlig veninne, en venn, hvordan hadde det vært da? Hvordan høres det ut? Det høres jo... Altså, hvis det hadde vært min kone som da skulle få besøk av en utenlands mannlig venn som hun en gang har hatt sex med. Utenlands også er litt mer eksotisk. Dansk, ja, det, liksom. Ah. Ja, det hjelper litt på, men ikke nok. Nei. Men det er jo hårreisende, for min del. Har du aldri godtatt det? Nei. Er du gal? Nei. Fordi at damaen din har eksperimentert litt med, eller kan det være, for det var... Nå går det trill rundt for Erik. For hun er kanskje bifil da. Eller, bare, eller har eksperimentert eller litt med venninne. Ja, det synes jeg er helt... Det kommer jo ikke frem da. Nei, det er bare heftig dette var. Ja. Om det var sånn, oh shit, på fylla type ting, eller om er ikke det litt spennende? Jeg tror ikke det trenger å ha noe med legge. Jo, det er jo helt klart spennende. Jeg tror ikke det har noe med legninger det trenger å ha. Dette, så jeg hadde syntes det var veldig rart. Og jeg synes ikke Remi overreagerer. Det gjør jeg ikke. Ikke? Nei. Yes. Jeg har lyst til å si at han gjør det. Men jeg bare merket det sånn på meg selv. Men kanskje jeg er en sjalu type da. Men de er jo bare venner. De er jo bare venner. Ja, de er bare venner. Sier hun ja. Nei, det var vanskelig. Men det er fint å snu det da. Til om det hadde vært en mann, det hadde vært annerledes. Ja, det synes jeg også. Hvorfor det? Verre da. Ja, men hvorfor det? Fordi han er jo sammen med henne nå. Og så hvis det var en mann hun hadde ligget med før, som liksom, de var venner og han kom hjem der, hun skulle prioritere han. Akkurat den prioriteringsbiten skjønner jeg litt fra hennes side, fra Elses side, fordi kommer langveis fra, så da kan de jo flytte den der turen til en annen gang. Men jeg hadde følt meg mer truet hvis det var en mann som kom inn der, som jeg visste at hun hadde ligget med, men hvis hun hadde liksom leflet litt med en venninne på fylla i studietiden. Dette det ble bare... I 2022? At det skal være sånn, men jeg er helt enig. Det er sikkert feil, men jeg hadde følt meg mer truet da, egentlig. Men jeg kan jo forstå... Det er fordi du konkurrerer mot han. Ja, jeg hadde følt det litt mer sånn. Mens nå er jo Remi og Else, det er de som er sammen. Og alle har jo hatt et liv før. Ja. Det må man, jeg gidder ikke å grave i livet til damen min, men jeg vet jo at hun har ikke noe alterjente. Heter det heter det? Jeg er bare altergutt heter. Nei, det må jeg ikke alltid. Det er faktisk bare gutter fortsatt, tror jeg. Ja, det er det. Det burde vært annerledes i 2022, som så mye annet. Ja, det er feil det også. Men det er rart at det er verre hvis det hadde vært en gutt. Det er jo interessant. Nei, men du sier jo at, at man har levd et liv før. Ja. Nettopp. Så hvorfor skal ikke da han... Nå bare snur vi det, for det er mannen du er mest truet av. Hvorfor skal ikke han, kompisen hennes da, få lov til å komme på besøk og bo hos dere? Jo, han kan godt få lov til det, men jeg hadde bare følt meg mer truet da. Ja. Men jeg tenker jo ikke at det er, liksom, for han sa vel at han følte at det hadde vært ydmykende for han å få besøk hjemme. Jeg tenker det er bedre enn at
hun stikker dit. Enn at hun stikker dit, ja, eller noe sånt. Eller at det er sånn der, da hun, da viser hun jo veldig tydelig da, sånn her bor jeg og kjæresten min sammen på en måte. Så jeg tenker at han, jeg føler ikke at han, eller så man kan jo ikke noe for hvordan man føler det. Så han har jo lov til å føle som han gjør, men jeg synes ikke hun nødvendigvis gjør noe galt. Man skal få komme der. Nei da. Og man skal få, jeg er helt enig, og det er veldig viktig og riktig sagt, at man skal jo få lov til å føle det man føler. Men jeg føler likevel noen ganger så kan man lønner det seg å trekke pusten og bare se litt sånn, men hva er egentlig fakta her? Hun er jo helt åpen om dette vennskapet, har fortalt ham hva som har skjedd. Hun skal komme hjem dit, bo hos dem, nettopp fordi hun ikke er noen trussel for forholdet. Hun er jo bare en veninne. Ja, det faktum at hun har fortalt om det er jo ja, det var helt annet hvis ikke. Ja. Og så er det jo noe med at han kanskje må gå inn i seg selv og tenke, hvorfor føler jeg dette da? Hva er problemet? Ja, det tror ikke han trenger. Han kommer til å tenke, jeg er helt naturlig menneske som føler dette, for det er jo det. Ja. Definitivt. Men at han må lære seg å klare å leve med det da, på en måte. Dette skal jeg overkomme. Jeg skal ligge våken om natten og passe på. Jeg kan bli litt sånn motivert av sånne, selv om hvis jeg føler en ting, så kan jeg tenke sånn, men hvordan ønsker jeg egentlig å være? Jo, jeg vil jo egentlig være et menneske som sier sånn, ha det, god tur når gutta skal til Praha. Ja, man må jo på en måte bare man kan jo ikke, hva annet skal man gjøre? Nei, det er mye lettere for deg for deg å være sånn. Eller livet ditt blir mye enklere. Ja. Men det er ikke alltid det er så lett da. Men ja, men det ligger jo til rette for en, kanskje Remi har hatt en drøm om en trekant med to jenter. Hvis det er lov å si. Jeg liker når noen trekker pusten og bare ser mulighet. Det er veldig bra. Nei, da, jeg tror ikke det vil jo ikke ligge mer til rette enn det noen annen gang, tenker nei. Jeg nei. Aldri noensinne i livet nei. Skal det skje med Remi, så er det noe, ja, det er noe. Men jeg tror ikke han er interessert i det. Jeg tror han er så hendet sånn av litt sjalu følelser og ja. Ja, og det er det jeg prøver å si, at det er en helt natur. Han skal ikke klandre seg selv for den følelsen. Men han må jo, hvis han skal ha et godt forhold til Else, stole på Else da. Og klare å leve med det. Hvis det er det Else vil. Ja. Jo, men bare det at hun har fortalt hva som har skjedd, sier jo veldig mye om hvor, altså hvis det hadde vært, hvis hun hadde liksom fantasert om at nå kommer hun veninne hjem fra utlandet, og her er mulighet til at det blir noen ligging, så hadde hun jo ikke sagt det. Nei, hun hadde jo ikke det. Nei. Så det er jo bare et bevis på at ja, vi har gjort det en gang før liksom, men det slapp av, det er null stress. Med mindre hun er så uspekulert at hun sier at hun tenker at det er jo smart. Så er veldig lurt. Ja, veldig smart, ja. Man vet aldri. Nei. Men også lurer jeg også på Remi, om han kanskje har, du, som man danner seg jo bilder i hodet. Det er ofte det som gjør at det blir mye verre. For virkeligheten er jo aldri så spennende som hva fantasien kan finne på. Så bare lurer jeg på om det kanskje blir litt bedre når hun venninnen kommer på besøk, at for han ser for seg sånn, ok, så kommer hun på besøk i, så skal de sove på rom da, eller? Fordi jeg er venninne, og så skal ikke jeg sove på rom med min kjæreste. Kanskje koser de mye. Man begynner sånn å også, det hadde jo vært veldig rart. Det var kjempebra, men jeg bare superrart. Men fantasien kan være så ond. Det er det jeg mener. Ja. Og spesielt, de har ikke vært sammen så lenge. Var det halvt år? Eller var det et halvt år? De hadde bodd sammen et halvt år. De har det dritbra. Ja. Han kan jo stole på den følelsen av hvor bra de har det. Nettopp. Og de hadde avstandsforhold før dette her, og bodde sammen i et halvt år. Ja. Det er jo sterke følelser. Han er jo kjempeforelsket enda, og da er du enda mer koko. Ikke at du er koko, Remi. Disse følelsene er veldig, veldig vanlige. Ja. De deilige. Det går over, slapp av. Ja, ikke sant? Man skal være litt glad i det også. Ja, man må ta mens de er der. Men han sier jo, jeg vil ikke stå i veien for at hun skal miste et vennskap. Og da, oppsummert da, så tror jeg kanskje at det er ikke noe rart å føle det du føler, Remi, men at du må trekke pusten, og så må du la virkeligheten vise seg framfor fantasien. For jeg tror også at i den sjalu tilstanden som man havner i, så er det er ikke hodet på lag også. Så jeg tror at når hun kommer på besøk, så vil du få se at du er sammen med din, det er du som er sammen med Else. Else elsker deg. Hun andre er en venninne. Hun er jeg har ikke noe med legning. Jeg har masse venninner som bare ligget med en venninne på fylla. Det var det. Det var det. Ja. Det var det det var.
Wow. Ja, ja, det skjer hele tiden, ja, jeg, ja, ja. Og det er ikke noe mer enn det. Og det tror jeg egentlig du vil oppdage hvis du åpner døra når vennen kommer på besøk. Da, ja, sier vi ha det. Og takk for et nydelig trotjeneste. Er vi ferdig allerede? Ja, du er det, ah, ja. Okay. Så, kom, hei, kom tilbake. Ja, jeg... Kom tilbake. Men, nei, altså, en annen gang, ja. Ja, ikke akkurat nå. For nå skal vi si ha det til deg, Kalle, okay. Og så skal vi si velkommen til Ronny Brede Aase. Oi, oi. Vi har sendt Kalle